Hallo, velkommen tilbake til Einars Industrier, sesong 4. Dette her har jeg holdt på med veldig lenge, og jeg tror jeg har holdt på siden litt før nyttår med å lage en egen modpack. Den heter Slaskcraft Pack volume 1, første versjon, og den ligger nå ute på Teknik-launcheren. Hvis dere søker på Slaskcraft der, så kan dere installere den selv. Dere får ikke bli med på serveren, men dere kan installere den selv. Jeg tror det meste er stabilt og fint akkurat nå, så det skal kunne gå an å bruke den. Og vi har satt opp en server som jeg skal spille sammen med våre venner fra Slaskcraft på. Så får vi introdusere moden etter hvert. Går jeg inn her og sier join server. Akkurat nå så er jeg den eneste som er whitelista. Det må jeg gjøre noe med. Ups, og jeg er faktisk... Jeg driver å sjekke ting. Jeg må sørge for... Da fikk jeg taking inventory også. Game mode 0. Jeg skal ikke være sånn. Der! Jeg er under tøyet. Det er en bug med skinnet mitt. Jeg får sørge for å lage meg en rustning så fort som mulig. Så skal vi begynne å whiteliste folk. Sånn. Da har jeg feil i skriptet mitt. Altid noen morsomme ting. Whitelist, add, sånn. Da begynner de å bli whitelista de andre også. Jeg har de på Mumble, der kom Zacharias. Jeg har de på Mumble, men jeg har mutet dem akkurat nå. Bare så jeg kunne gjøre den introduksjonen her. Hvor er Zacharias? Jeg er ikke helt ved spawn enda. Jeg hører noen som går rundt. Åja, det var en kanin. Bunny. Her begynner folk å dukke opp, men jeg vet ikke hvor de er. Jeg er ensom. Hjelp! Sakte men sikkert, nå skal hele serveren være whitelista. Jeg får ikke øye på de. Der er det noe greier fra mod. Vi har Biomes of Plenty. Alle får også en achievement i det de... jeg tror ikke vi skal ha noe death counter, Antonia. Alle får achievement get, play lots of mobs. Det er en annen mod vi har, hvor de kaninene kommer fra blant annet. Det er laget en nordmann som heter Lars. Som også har hjulpet meg litt med litt bugfixing og sånne ting, så det er hyggelig. Lista over alle modene og sånn ligger i modbeskrivelsen, og vi har med vilje gått inn for... Hvor er alle folka? Jeg føler meg litt ensom her. ja, det ligger i modbeskrivelsen, og alle modene er det lov å spre. Derfor så kunne jeg denne gangen sørge for at dere får lastet ned og spilt modpacken selv. Her er det... Alle er i ferd med å... få achievement, getting wood. Selv om jeg har ikke peiling på hvor de er, jeg må ha flytt vekk fra den faktiske spawnpunktet. Her er noen greier fra mod, fra den... Dette er fra lots of mods, mobs, selv om det står Minecraft oppe der. Ok. Jeg tror jeg skal ta og joine de andre folka på Mumble, og høre hva de driver med, og høre hvor de er hen. For poenget her var jo at alle sammen skulle være sammen. Ok, et lite blikk. Hallo! Hallo, Bjørnberg! Da har jeg gjort introen min, så da har jeg hektet dere inn. Det ser ut som jeg har flytt vekk fra der alle de andre spånet. Det stemmer nok det, for jeg har ikke sett det enda. Hvor er dere? Slime er her! 918-861. Nå ser jeg Andreas, tror jeg. Slime Island. Einar, har du sett på klærne dine? Ja, det er litt flaut. Ok, jeg har glemt å ta på meg klær i dag, beklager. Jeg må lage meg rustning så fort som mulig. Einar da. Og du har vært på butikken? I haglstorm til og med. Ok. Har alle som er her faktisk testet i singleplayer? Nope. Ja, nope. Noen har ikke, noen har.
Jeg har som sagt holdt på med det her i to måneder snart. Treiging. Ja, det har vært mye jobb. Mye testing. Hvor mange alfa-versjoner endte vi opp med å lage? 6. Det var noe sånt nå. Sånn. Jeg tror jeg skal gjøre mitt beste for å komme opp og gå på Tinker's Constructs. Kan du sitte på Death Counter i lista? Jeg har ikke lyst til det denne gangen. Det er liksom noe vi bruker hver gang. Ok, kan vi ha noe annet? Hva? Kan vi ha noe annet da? Noe annet i Counter? Mm. Hvorfor kommer vi alltid på det her i siste liten? Så blir jeg sittende og gjøre research. Hvordan gjorde man det igjen? På grunn av at folk ikke følger med i starten når vi kommer med forslag da? Kan hende. Hva skulle vi hatt som en counter i stedet for deaths da? Antall hopp. Antall hopp, ja. Kills. Kake. Det er liksom, antall det er litt... kager spist. Antall kager spist. Det hørtes ikke ut som du var enig i kage. Nye. Han har jo fordel, da kan du bare sitte og spise på seg selv. Jeg liker at vi har en mod options key som har test 1, test 2 og disabled. Og det er alt du kan gjøre der. Ok. Den har ikke jeg sett. På escape-menyen så er det mod options, og så er det test 1, test 2 og disabled. Ja, gud, den har jeg aldri lagt merke til. Ja, ok. Jeg driver egentlig og leter etter morph-knappen. Den må du, hvis du lurer på hva det er, så er det shift og piltaster, og enter for å velge. Ja, for å faktisk finne det igjen, så må du inn i options, der legger det litt. Og så må du trykke på O når du er inne i options-menyen. Så kommer du til en ekstra undermeny for options, for sikkerhetsskyld. Det hadde vært veldig fint hvis jeg hørte etter. Jeg fikk med at jeg skal inn i options-menyen, men så skal jeg... Så trykker du O. Takk. Så ja, folkens, vi har morph. Så hvis du har drept et dyr, så kan du morphe til det dyret. Og i de fleste tider... Hey! Man tar livet av Jo Langseth på grunn av når han er et dyr. Hvorfor gjorde du det? Det sto et dyr bare meg. Jeg er litt skeptisk til at den ulvarten her visst nok er smalere enn... bredere enn en blokk. Så jeg står og svever i lufta. Ja, det er ikke beklager, alt som fungerer like bra, så klart. Skikkelig slemt. Oh, you guys. Dette her skal bli moro. Hvor er det mat? Jeg må ha mat. Ja, mat kan bli et problem. Jeg har litt sopp der. Mat er et problem. Jeg har allerede plukket opp masse bringebær. Ja, for det holder lenge, skjønner du. Sa han litt fett sarkastisk. Oi, jeg hører en katt allerede. Det er antageligvis en Withercat. Å nei. De er ikke noe hyggelige. Så det er ikke katta de, altså? Nei. Hun ligger og sover på senga bak meg. Vi stikker opp i høyden her og ser om vi får øye på noe spennende. På et rosa tre, å nei, en slimblad. Ja, det er en slimøy rett ved der vi spåner. Ja. De er vel fra... Hva heter det igjen? Er det Tinker's Construct som legger til det? Tror det. Tror det. Men han bossen var ganske tøff for å drepe meg. Testa i går. Ja, det er en boss oppå der, kanskje? Ikke alltid nødvendigvis. En random sjanse for at hvilken som helst av slimene som spawner der oppe kan være en slimeboss. Skjønner. Da, nå har jeg løst matsituasjonen min for starten i hvert fall. What? Å nei! Hva er det dere driver med? Men en gang det ikke er death counter, så er det bare sånn, ja, nå skal vi begynne å drepe hverandre, liksom. Nei, men det kom en mullvarp. Altså, folk gjør folk til dyr, og du dreper det første dyret du ser, ikke sant? Det sto et dyr i veien, og jeg skulle hakke stykket vekk noen ting. Så var det som skjedde med Jo Langse også. Yes. Ja da. Aha, ja, for du får jo like mange hjerter som det dyret også. Og mullvarper spesielt har bare ett hjerte. Nei, men det kom en veldig fin sånn der headstone, gravstein. Ja. Som nå ja. Står kage på. Den er nyttig.
Det er bare å knuse den. Jeg hadde bare noen jordblokker eller noe sånt. Jeg får ikke knuse den. Den står i, den henger fast. Ja, du må bare slå på den ganske lenge, faktisk. Eller blokka under. Jeg har slått på alt rundt, så henger det i lufta. Sånn ellers så har vi normal difficulty. Nei, det begynner å bli mørkt. Det begynner å bli mørkt, det er derfor jeg kom på det, at vi har ikke hard da, i det minste. Selv om det kan hende at vi øker til det etter hvert. Jeg må jo ha mat, jeg kommer til å dø. Nå prøver jeg å se om jeg finner noe kull eller andre ressurser, det ser dårlig ut. I ovnen. Kan jeg ta en mat? Det kan du gjøre. En mat? Tusen takk. Nå har katta våknet og er på vei til å klatre opp på skrivebordet. Gå ned, pus. Nå holdt jeg kagen. Må ikke gjøre det igjen der sånn. Nå holdt det på å gå gærent igjen. Oi. Au. Egg. Perfekt. Jeg hørte det. Legg spark. Det ser sånn ut. Det var nede i hele 19. Men det som egentlig interesserer meg mest nå, det er om Sjokomelk nå kan morfe inn til meg og... Jeg tror ikke du skal kunne morfe til andre... Jeg tror jeg slo av det. Det er kanskje en opsjon for det, men jeg mener jeg slo det av. Noe skjedde foran... Hva? Hæ? Verden begynte å snurre. Ja, oi, der fikk jeg også en rar... Ja. En rar effekt. Kan det være Concussion Creepers? Ja. Ah! Så det er noen sånne på overflaten, og dere har stiftet bekjentskap med noen mobs, ja. Det var ikke en Concussion Creeper. Det var en vanlig creeper. Og en Attila. Ja. Det er den skummeleste typen. Det er ganske mange folk. Har nye fjes også. Oi, hvem tok kyr nå? Oysten. Og... Ops! Ikke enda, ok. Neimen! Antonia da. I know. How you do this? Gå der han ikke tror det er lava lenger. Aha. Men det var lava der. Ja, det er skummelt. Sånn, nå. Det er kloak også. Kloak er skummelt. Å grave rett oppover mens du er nede under bakken kan være farlig også, for plutselig du graver rett inn i gift, for eksempel. Det renner mye fortere enn lava, så du merker det mye fortere. Holdt jeg på å tråkke ut i... lava selv her. Det var det jeg gjorde. Slem lava. Like før jeg døde i kviksand. Det var scary. Med en spade, sier jeg bare. Kan jeg lage? Jeg trenger kull. Det har jeg nettopp funnet for meg selv her, så da... Oi, Concussion Creeper. Gif? Nei! Oh. Hvor skummelt er det? Ok, greit. Da får folk se hva som skjer med en Concussion Creeper. Han skader deg ikke, men han teleporterer deg til felles sted, og du får den der simulfunksjonen. Er det hvis du blir stående for lenge med den på deg? For jeg har fått den flere ganger, men jeg har ikke flyttet på meg. Jeg tror det er et eller annet han lager et felt, og hvis du går inn i det feltet, så teleporterer du også et eller annet sånt opplegg. Nå vet jeg faktisk ikke hvor jeg er. Er det bare meg, eller er det veldig lyst ut? Er det noe spesielt med den? Jeg har tweaked options-fila som følger med modpacken til å blant annet sette brightness til full. Ja, for det er liksom langt, langt lyst. Jeg ser jo til horisonten, og det er bare himmelen som er mørkt. Det er en bieffekt av at det er jeg som har laget modpacken. Og det er sånn jeg liker å ha det. Der, ja. Nå skal jeg morfe til en zombie, så blir det mye hyggeligere der ute om natta. Oi! Legg. Sånn nerver slår meg og gir skylda på legg.
Kage en heks? Ja, jeg ble... Jeg liker ikke dette, Kage. Du kommer til å skremme livskiten av alle, og eventuelt bli drept flere ganger. Var det sånn at dere trengte kull? Ah! Jeg fant nettopp et tonn. Hallo, Einar. Charcoal. Hei, Kage. Safari nøtt. Einar. Hva? Det er bedre enn at det går rundt naken, er det ikke det? Egentlig. Dere har jo alt under kontroll. Og her er det noen som allerede er på vei ned i det tårnet der. Oi, oh, sorry. Vi er nede i tårnet. Jeg må vende meg til det der. At folk faktisk løper rundt som... Åh, oh, det funker! Åh, oh, det er skikkelig... Ja, det eneste du ikke kan lure er mobs av samme type. Så, jeg mente jeg kan klatre over det, jeg mente. Ok. Ja. Du kan ikke begynne å fly av å drepe en flaggemus. For å få kunne fly, så må du... Hallo! Så må du drepe en wither. Hei, hei. Se, jeg kan klatre. What? Er du klatremus? Stilig. Så det betyr at jeg kan gå rett opp den veggen der borte? Og jeg kan glad og fornøyd gå rett bort til skjelettet her og drepe den. I like this. Så sånn sett så er egentlig det her blitt mye lettere da. Det er skyer. Samtidig så må du beskytte deg mot player kill. Oi. Hva var det? Hva var det? Jeg fikk nettopp en sånn effekt som dere har snakket om, ja. Ja, jeg også, men jeg var jo ikke i nærheten av noe som helst. Veldig underlig. Hmm. Jeg ble transportert, eller teleportert, ned i dungeon. Kanskje det er en bug? Nei, jeg traff en concussion creeper. Ja, men jeg mener, det burde ikke påvirke oss andre. Vi burde jo ikke... Men dere var på overflata over meg? Hmm. Jeg vet ikke om jeg er i nærheten en gang. Kanskje. Jeg var på vei vekk, så jeg vet ikke. I'm on top of the world. Hvis noen er nede i dungeon og finner gravplassen min, skal jeg ta si, så si fra. Du har et beacon som sier hvor du døde den. Jeg har ikke så veldig lyst ned i den dungeon. Ja, det er jo koselig her nede, da. Don't wanna. Jeg tror jeg har funnet ut hvor jeg skal bo nå til å begynne med. Kage, du kan ikke fly, da. Jeg vet det. Det var en scientific test. Jeg må bare finne hvordan man sletter death points nå. Hvor man gjør for hva for noe? Hvor man sletter death points. Åh, Jeg tror jeg fant det. Waypoints, minus death. Er det bare én death? Mm. Han husker bare siste death point, ja. Derfor punktet heter latest death. Ikke every death ever. Åh, faen. Ah, ok. Edderkopper lot seg ikke lure av at jeg var zombie. Det var koselig der nede fortsatt. Ja da. Hadde ikke vært for han Kanarios og slapp ut folk, så. Meg? Ja, du. Det var du som stod nærme creeperen og gjorde at han sprengte opp alt. Det var ikke den som drepte meg, det var en zombie. Hvorfor klarer jeg å merke creepere? Om du dør flere ganger, vil fortsatt grav støtte deg fra alle deaths være... Ja, jeg tror det er mange. Mener så, ja. Skal det være det? Akasia, faktisk. Mm. Alle her har sikkert en mål og mening. Jeg bare vaser rundt, jeg. Jeg har egentlig bare vaser rundt, jeg også. Jeg bare vet at jeg må sette i gang med Tinker's Construct. Går det bra, Tonya? Du ser litt syk ut. Her! Jeg hoppet i ikke bra vann. Ok, jeg ga opp gruppesamtale-greia. Oi, der begynte det å regne, typisk. Er dette her en sånn hvor vi kan... Ja. Åh, det var deilig. Jeg ga opp gruppesamtalen og Mumble. Rett og slett fordi
Jeg klarte ikke å konsentrere meg om hva jeg holdt på med, og samtidig prøve å si noe fornuftig. Så nå er jeg her, alene, og holder på med begynnende Tinker's Construct. Jeg har satt opp en liten base, spawner den veien der sånn. De fleste folka er der, så vidt jeg vet. Kom her. Jeg bare så disse... Det var bare to blekksprutene. Tenkte det er greit å ha litt blekksprutblekk også. Jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å kutte av oppstarten. Sikkert ganske mye, så jeg kan vel egentlig ta mesteparten. Hei, sånn! Hva gjør du oppi der? Ja vel, stakkar. Kan ta mye av det jeg drev og sa på nytt. Hva var det jeg drev og sa? Jeg har bygd min begynnelsen på Tinker's Construct her sånn. Jeg har stencil table for å lage alle patterns. Så jeg har part builder for å få de første begynnende verktøyene. Og tool station for å bygge de sammen. Og så har jeg en liten crafting station på enden der. Og pattern chest. Det har jeg ordnet. Jeg holder på med å smelte opp seared brick for å bygge et smeltery her sånn. Det er på vei. Der er glass. Det kommer jeg til å trenge. Det blir en sånn liten til å begynne med, bare så jeg får satt i gang og doble det jeg har av ores. Så de samler opp ting som ikke er nyttig. Ja, det kan jeg egentlig ha her. Wooden pickaxe, ja, den har jeg glemt å brenne opp. Der, sånn. Og inn med en stikk også. Mods som er inne, det inkluderer noe som heter Morph. Så som man sikkert har sett, jeg er en zombie. Jeg tror sikkert noe av det ble med... Oi, se på deg, ja. Og så lenge jeg er en zombie, så vil... Creepers ikke gjenkjenne meg, men zombier ser at jeg er bare juks. Så de går til angrep på meg. Hekser og edderkopper ser også gjennom forkledningen min. Men bare det at jeg slipper å være redd for å få... se der ja, heisan! At jeg slipper å være redd for å få en creeper i bakhuet mens jeg står og jobber, det er sykt nyttig. Vi ser. Skal vi prøve å ta en flaggermus? Så skal jeg bare demonstrere en ting til. Det som ofte er med Morph er at du kan ta over egenskapene til de mobsa som du dreper. Så... Oi! Nå begynte jeg å brenne litt, fordi det er dag. Nå går vi til... Vi kan bli chicken. Så hvis jeg blir en kylling, en høne, så svever jeg sakte nedover. Og tar dermed ikke fall damage. Det er jo nyttig. Men jeg kan ikke, jeg har slått av det i modpacken, jeg kan ikke bli til en flaggermus og plutselig begynne å fly. Flaggermusa oppfører seg på samme måte som en høne, begynner bare å sveve sakte nedover. For jeg vil ikke ha noen sånn superbillig måte man kan... Se her, ja. Dette er meg nå. Jeg klarer ikke å fly. Jeg vil ikke ha en superbillig måte man kan begynne å fly rundt helt i begynnelsen av spillet. Så for å kunne begynne å fly, så må du drepe en Wither. Hvilke andre endringer har jeg gjort i Morph? Det er vel egentlig det, at det skal være vanskeligere å begynne å fly. Jeg kan bli en blekksprut, og da begynner jeg å drukne fordi jeg er på tørt land. Da ser vi at jeg får sånne bobler. Jeg kan hoppe litt rundt da. Jeg kan til og med sprinte litt. Kommer jeg meg bort i vannet før det er for sent? Å nei. Ok, yes. Da svømmer jeg plutselig mye fortere. Så det er noe jeg kan gjøre. Jeg kan bli en heks. Da er det bare andre hekser og sikkert... sikkert edderkopper som gjennomskuer meg. Det også kan være nyttig. Og de begynner, så vidt jeg vet, ikke å brenne når det er lyst. Så kanskje jeg kan være heks en stund. Veldig fint i starten i hvert fall, så slipper du å beskynde deg for alt for mye og bli drept.
der. Helt til begynnelsen så snakket jeg jo selvfølgelig om modpacken. Jeg kan gjenta det. Det går an å laste ned. Du trenger bare teknikpack. Det ligger en link i videobeskrivelsen til modpacken. Det er altså jeg som har laget den i samarbeid med resten av serveren. Og derfor heter modpacken Slaskcraftpack. Sånn. Hardened sand, det er nesten ubrukelig, så det tar jeg bare og kaster ut sånn. Så jeg ikke å drasse ut på inksacks og epler. Men nå er smeltery mitt praktisk talt ferdig. Jeg laget nesten for mange sånne. Jeg trenger en tank. Sånn. Bling, bling, bling. Hvordan var det igjen? Er det... Det er en smeltery controller, det trenger jeg. Og så... Hvor skal vi ha den? Vi kan sette den i midten. Så trenger jeg en seared tank. Det er samme som en controller, bare med en blokk i midten, er det ikke det? Ja da! Begynner å huske ting nå. Jeg har spilt en del i testing. Sånn. Og så trenger jeg drain. Det er ikke de fortsatt. Det er sånn. Det var drain, ja. Og da starter den i gang. Jeg har faktisk ikke nok jern til å lage meg en bøtte av alle ting. Går den å lage bøtte av clay? Skal vi sjekke det. Bucket. Ellers så må jeg ut og dra. Ut på tur. Ser ut som eneste måten jeg kan lage med en bucket er med jern. Så da må jeg finne litt mer jern. Det burde ikke være noe problem. Oi! De andre, hele serveren er nesten stappfull. De andre holder på med en... Oi, jeg har ingen armer. Holder på borte ved spawn, så er det en digger dungeon. Som kommer fra en mod som heter Roguelike Dungeons, som ligger til enorme sånne vanskelige dungeons med masse spawner og sånn. Så det har de holdt på med, men jeg valgte å jobbe her i stedet. Kan vi kvitte oss med det her. Litt mat. Flint trenger jeg ikke. Jern er det jeg driver og skal samle opp. Den står fortsatt og smelter i vei. Er det noen huler i nærheten? Ok. Den får jeg ikke lov til å sette fra meg. Oop. Hadde vært fint om det var en hule jeg bare kunne gå ned i og finne jern. Her er det appetite. Det kan bli nyttig senere. Jeg skal også prøve meg fram med bier. Det er noe jeg aldri har fått satt i gang med. Og jeg skal også så fort som mulig, nesten med en gang jeg er ferdig, her ute, her har vi noe. Der var det jern. Med en gang jeg er ferdig med å komme i gang med Tinker's Construct, så skal jeg begynne med Applied Energistics. For det er fint til dere, apropos Applied Energistics. Jeg kommer til å trenge... Kommer til å trenge quartz. Der er det flere typer quartz. Her er det noe fra... det var aluminium, ja. Ok, vi plukker opp det også. Jeg kommer til å trenge det ganske fort. Tinn. Diverse metaller som jeg trenger med en gang. Og jeg har fått laget mine første set med Tinker's Tools. Bare med flint i første omgang. Her, ved siden av meg til venstre her, så er det jeg trodde jeg fant i sted. Skal vi ta en titt på det. Det er Fossil Ore fra Lots of Mobs. Nå er jeg Archaeologist. Jeg fant Sabertooth Fossil, og det er tydeligvis mer her. Jeg trenger ikke mer enn det var Ichthyosaurus Fossil. Var det noe sånt da? Jeg tror ikke de her kan brukes til veldig mye. Det var mer Ichthyosaurus, T-rex fossil og Triceratops fossil. Dinosaurer altså. Her blir jern. Denne modden som heter Lots of Mobs er laget av en norsk dude som heter Lars, som vi ikke husker. Larsinator, nei, han har et nick som har Lars i seg, derfor så tror jeg at han heter Lars i virkeligheten. Hyggelig fyr, jeg snakket litt med han.
og sa at jeg lager mod, modpack med hans mod inn. Og han skal rette en bug for meg, som er, her er en Orbush, som er det at de mobsa som man, alle de ekstra mobsene som man ser rundt omkring, er fra den modpacken. Men når du holder musepekeren over, så står det at det er fra Minecraft. Det er egentlig fra lots of mobs. Ah! De må jeg begynne å huske å plukke opp. Jeg trenger sånne, og så er det en annen type. Jeg trenger ikke så mye copper enda. Kull kan være nyttig. Den hula her kan jeg rett og slett gå tilbake til senere. Der ja. Jern trenger jeg mye av nå i begynnelsen. Så skal jeg plukke med meg de quartz-greiene. Og utrolig nok av alle ting så er flint og gravel nyttig i begynnelsen. For å lage dette grout-tingene til Tinkers. Hvilke andre mods er det som er med? Vi har... vent da, det står her. Thermal Foundation, alle de greiene fra Thermal... se på deg. Hei, han kjente meg inn. Ok, da hjelper det ikke å være heks. Da fikk jeg huas. Da prøver vi noe annet. Vi kan være zombie. Tinker's Construct Thermal Expansion med alle de modsene som følger med der. For å få energisystem og sånne ting. Vi har ikke med Industrial Craft, og vi har ikke med magimods. Der ja. Oi, der ble det dag, så da må jeg passe meg. Er noen av disse energized? Nei, det var som fileren. Jeg tror ikke jeg skal drasse med meg de her greiene her heller. Klare seg med én. Tror ikke de har noen nytteverdi. Annet enn den ene du trenger for å lage noe som jeg skal vise frem senere. Det blir meg selv. Ja. Perfekt. Håper å finne noen sånne som er energized. Fortsatt ingen. Det blir nok en del caving i begynnelsen. Ok. Da stikker jeg opp igjen. Enkleste måten å gjøre det, tydeligvis. Sånn. Sånn, ja. Ikke før har det begynt å bli at det har blitt oppholdsvær igjen, så begynner det å bli natt. Hvor bor jeg? Jeg gikk vel den veien her, ja. Plukk opp litt sand underveis. Selv om sand kan jeg etter hvert begynne å lage selv. Der. Jeg har ikke valgt oppstartsplassen min tilfeldig, i hvert fall. Nå skal vi se. 2, 3, det er det siste jeg trenger av de. Og resten av hjernen skal jeg begynne å smelte her sånn. Kanskje jeg skal begynne å sette ut noen fakler her, så det blir litt tryggere å komme hjem. Kanskje det der er energized... quartz. Stakkar. Vi har ingen death counter denne gangen. Mest fordi det er litt oppbrukt. Creeper head. Har ikke en zombie head et eller annet sted også? Der ja. Zombie head og creeper head. Bøtte trenger jeg nå. Sånn. Og da er vi i gang. Herlig.
den glitcha litt. Det er sikkert fra... Jeg har Optifine. Jeg vet ikke om det er noe jeg får gjort med det. Oi! Se på han! Han kommer i en farlig fart. Dette er en Fall Knight. Sånn. Nå kan jeg... Oi! Tøft! Han droppa mye snacks. Jeg fikk et sverd, og jeg fikk en rustning. Den rustningen er mye tøffere. Det må jeg reparere. Skal vi se... Det må jeg ha en anvil for å gjøre. Ok, da putter vi den dit. Dette er i ferd med å smeltes. Flott, flott. Må prøve å se om jeg blir kvitt det der. Hvor kom han fra egentlig? Han kom veldig fort. Ja, ja. Jernsverd og steinsverd trenger jeg ikke. Jeg må spise opp det hjortekjøttet som jeg har. Sånn. Da, ok, vi kommer til å trenge noe mer. Vi trenger jo casting table. Der. Nei, ikke der. Sånn, og så trenger vi... en seed faucet. Der. Nå har vi jernet vårt. Vi trenger også noe som heter... Aldomite copper? Nei, jeg husker ikke hva det heter. Jeg tror det er måten du får det. Blande sammen aluminium og copper. Så får du en legering som skal brukes for å støpe ting. Og da trenger jeg en mal, sånn som det. Og jeg kommer til å... Oi, what? What? Hvor kom det eplet fra? I all verden. Det kom en poppelyd, og så fikk jeg et eple i inventory. What? Ok, vi trenger en stone tool rod, og vi trenger binding. Når dette her skal brukes som maler, så trenger vi pickaxe, spadehode, øksehode, sverd. Der. Og guard pattern. Så vidt jeg husker så får jeg rester av den. Ja, ja. Der, alt det der. Og her har det smeltet. Da har jeg fått molten aluminum brass. Det var det jeg skulle ha. Da høyreklikker jeg, og så får jeg den første malen min. Og jeg kommer til å trenge en kiste å ha alt stasjet i. Sånn. Med den så kan jeg begynne å støpe, jeg kan vise det. Jeg kan begynne å støpe jerningots, sånn der. Flott, da har jeg mer jern. Og det som er med den her, du får dobbelt så mye som det du putter inn, så det er akkurat som med en grinder for å få dust og sånn i andre modpacks. Ok, det irriterer meg litt. Options, video settings, quality, better grass, ja, jeg må finne ut, det er sikkert noen som vet hvordan det der kan fikses. Ok, så den, og så må vi lage en tool rod støpeform. Du kan bruke gull eller den legeringen her. Der. Oi, den skal ikke være der. Oi, der fikk Oysten diamanter. Det var den, og
Den skal jeg bare fikse alle disse her greiene, og så er jeg straks tilbake. Jeg fikk et problem. Jeg er tom for aluminium brass. Jeg avinstallerte Optifine. Jeg ble litt gal av å se på den flickeringa, så forhåpentligvis går det her bra. Jeg trenger, skal vi se om det er noe som er igjen her. Jeg tror det er mer copper, så jeg kommer til å trenge mer aluminium. Ja, jeg trenger mer aluminium, og sikkert mer copper også. Så da er det å ta seg en tur ut og se om jeg finner disse greiene. Vi var i en hule borti her. Så da, her er det mer copper. Så da kan vi plukke opp det med en gang. Og jeg kommer til å trenge å reparere pickaxen min hvis jeg ikke blir ferdig med å lage... Boop! Ferdig med å lage... metallting først. Flint holder ikke så lenge. Her er det rubber, det er nytt å vite. Nyttig å vite. Ok. Her var det, ja. Mm-hmm. Ned igjen og se om vi finner... Ikke tinn. Selv om det er nyttig det også. Lenger ned, her er det mer copper. Oi, ok. Tom for fakler. Sånn. Ok, ned i det ukjente. Hadde vært fint om det var aluminium her, altså. Ja, vent da. Her har vi jo sånne busker. De kan vi jo bruke sånn som et nød... en nødskilde. Hvor ellers... Ups, ok, da er jeg her nede. Det er greit, for det var mer jern her. Her er det mer Orbush. Her, vet du. Dette lover godt. Selv om jeg hører ting jeg ikke vil høre. Slutt da. Oh. Oh shit! Shit! Withercat! Au! Ok, Dårlig deal! Dårlig deal! Trekk deg tilbake. Åh! Wow! Ok, den var litt hard. Hva har vi her? Jeg ble litt redd, jeg. Den heksa, hun tulla ikke rundt. Hvor ble det av hun? Hun er nedi her. Ah, ok, hun er ganske aggressiv. Hertha? Au! Hun traff meg faktisk. Og nå har hun begynt å... Ja vel. Wither effect... Da er det bare å holde seg unna. Tror kanskje jeg skal holde meg unna generelt, til jeg har litt bedre gear. Eller tør jeg å hoppe rett ned og prøve å ta av med sverdet? Vi har fanget ned et hjørne der sånn. Bare jeg får full helse her. Ok, vi går til angrep. Jeg drepte hun. Hva har vi her ellers? Flere av de buskene, det er perfekt. Der er deg jeg driver og hører, ja. Nå har vi overlevd vår første Wither Witch.
Det er litt skummelt. Disse skal vi ha. De kan vi plante, så får jeg mer ressurser etter hvert. Har jeg stein der, ja. Sånn. Tinn. Dette er yellowite. Det går an å lage reaktorer av. Det er noe jeg kommer til å trenge etter hvert. Hello! Jeg fant en spawner. Så fint! Da kan vi se hva vi har. Aha, name tags. Hjerte. Nether quartz, tøft. Tomater bryr jeg meg ikke like mye om. Nether wart. Oi, jeg får en sånn snarvei til ting jeg nå. Og redstone er faktisk nyttig i begynnelsen. Gold horse armor. Withering dust. Jo vel, flint trenger vi ikke å... Mega rubble sapling, tøft. De der er ganske kule, må være litt forsiktig med de bare. Tomater bryr meg altså ikke om. Men disse, litt jern og dark steel. Sånne kommer jeg til å finne mer av. Hva annet kan vi ditche her? Ok, jeg trenger ikke wheat. Ok, og den siste tingen som faktisk er noenlunde verdifullt her. Er det noe mer jeg kan kaste? Sticks, ut med det. Ut med en stick, sa jeg. Sånn. Moss stone. Det er nyttig til Tinker's Construct. Så det plukker jeg opp. Det finnes en måte å crafte det på, men dette er mye raskere. Oi, så kan jeg plukke opp den. Det glemte jeg. Jeg kan plukke med meg den. Hva er det jeg ikke trenger å drasse med meg herfra? Øksa, den kan jeg bytte ut senere. Veldig fin tur. Da møtes vi tilbake i basen min, tror jeg. Tilbake i basen. Da kan vi smelte ned der. Aluminium ore berries. Folk dør over en lav sko her. Vi ser hva annet var det vi fikk. Vi kan putte vekk noe av dette her. Det der må jeg finne et sted å plante. Hei, vekk. Den får jeg ikke gjort noe med enda. Dette får jeg ikke gjort noe med enda. Dette. Hvordan går det med smeltinga her? Hvert øyeblikk ferdig. Og vips. Kan jeg... Oi! Denne lag-spiken som kommer av og til, det er når noen bruker morph. Det er ganske mange på, så det er rart at det ikke er mer lag. Der ja, sånn. Da kan jeg endelig fullføre her. Oi, broken spawner. Masse ting. Sånn. Og da var det tomt igjen. Jeg håper jeg har nok. Det holder vel akkurat til å støpe alt jeg trenger. Nå kommer en zombie som vil hilse på igjen. Hei du. Ikke forstyr meg. Sånn. Og aller sist, øks. Vær nok, vær nok. Det var nok. Flott. Ok. Dere er litt forstyrrende. Ja, ok, du kan dø nedi der. Du også. Sånn, ja. Ha det. Hvis jeg gjør meg om til meg selv, så går det sikkert bra. Oi. Det hørtes ut som det kom en pil, men det var nok bare lyden av effekten der. Sånn. Ok, ok. Jeg trenger en ny pickaxe, for den jeg har, den ble ødelagt, utslitt. Så tool rod, tool binding, jeg trenger, jeg trenger papir til den. Har jeg noe sugarcane i nærheten?
er ikke helt klar for å lage tingene mine. Oi, det var ikke meningen. Hvor ble det av deg nå? Oi, aldri. Der, ok, dessverre det forsvant. Hvor? Hva trenger jeg først? Jeg trenger å lage pickaxe. Da har vi forskjellige materialer for det. Til besøk pickaxe head. Amethyst, bloodwood, darkwood. Alt det her er første, er ting jeg ikke får tak i med det første. Nether quartz pickaxe head. Durability 101. Det skjedde helt ganske dårlig. Sertus quartz. Jeg tror det er en legering. Copper pickaxe head. 180. Bronze skal jeg ha. Bronze, det er tin og copper. Så smelter vi copper, og jeg har tin her sånn. Nå kommer det flere som vi hilser på. Det er en creeper også. Kanskje jeg burde være... Jeg tror jeg går tilbake til å være zombie. Så mistenker jeg at han allerede vet hvem jeg er og har lyst til å slåss med meg. Det har han ikke. Ok, vi dreper han likevel. Ikke forstyrr meg, vær så snill. Sånn. Fin måte å få gunpowder på også. Bronze var det jeg skulle ha. Da smelter det, og så er det noe... Reeds i nærheten. Ikke Reeds, men... Sugarcane. Får ikke øye på noe. Det er en Fallen Knight. Ikke den veien her. Ok. Den veien da. Eller borte... Prøv å komme på hvor er det kan være sugarcane. Jeg lurer på hvor mange ganger kan Jaro ha dødd nå. Der ja, sånn. Molten copper, aluminium, tin. Kan stikke litt den veien her og så se. Vær snill med meg. Hadde vært veldig fint om jeg fikk nok til å lage litt papir. For med papir så kan du lage en binding som gjør at du kan... Ah, se her. Perfekt. Og det er til og med en kaktus. Det er også noe jeg kommer til å trenge helt til begynnelsen. Hei dere. Da har jeg skjeletthode også. Vi får en fin samling. Dette var et fint sted å finne. Da nærmer vi oss at jeg kan si slutt for denne episoden. Jeg må bare få... Ok, jeg skal være snill, og så skal jeg sette tilbake litt grann for neste person som kommer. Og samme med kaktusen. Hei. Han gikk på kaktusen etter oppsatte. Hei! Her bor det noen. Det er derfor jeg fant de tingene. Ok, da, la oss se hvem det er som bor her. Her bor Antonia. Ah, vi er naboer, Antonia. Sett på maken. Ok, jeg låner litt kaktus og sugarcane av deg. Tusen hjertelig. Og nå må jeg... Det begynner å bli dag. Så må jeg gjøre sånn. Og da blir du plutselig bevisst hvem jeg er. Kan ikke du drepe han, creeperen der? Dette var litt dårlig planlagt. Oi! han teleporterte zombien. Ok, vi stikker på land. Takk skal du ha. Omgår vi hele problemet med å løpe rundt. Jeg fikk det jeg kom for. Fikk mer enn jeg kom for, egentlig. Sånn. Dette er en trygg måte å komme seg over. Denne siden her skal jeg være på. Huh.
Da er vi nesten i mål for dagens episode. Jeg skal bare få laget meg den pickaxen. Der har vi bronze. Ok. Bronze. Pickaxe head. Og vi trenger først papir. Så trenger jeg plante dette her. Åja, det må være med vann. Her har jeg vann. Og hardened sand funker ikke. Da gjør vi... sånn i stedet. Ok, det får holde. Papir har vi der, ja. Da bruker vi binding. Så spørsmålet, hva skal jeg bruke som tool rod? Tool rod. Steel har jeg ikke tilgang på, tror jeg. Det er handle modifier på 1,3. 1,4 for elektrum. Det er gull og sølv. Det har jeg heller ikke. Platinum har jeg ikke. Jeg har ikke sølv. Pink slime. Jeg har ikke noe slime balls, så det må jeg nesten vente med. Pig iron er ikke tilgjengelig. Bronze har handle modifier på 1,3. Hva er vanlig jern? Stone. Paper. Steel. Er det sortert på navn, eller hva er det sortert på? Helt vanlig jern, takk. Jern, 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 jern. Der, iron. Ok, det så ikke ut som iron for meg. Der. 1,3. Så det er likt som bronze. Reinforced 1, begge deler. Da bruker jeg jern til det, bare sånn for å ha litt variasjon. Tool rod, ja. Da velger vi jern sånn, og så heller vi litt jern ut. Ok, da er jeg klar for å... nesten klar. Glem det. Vi har også disse greiene her. Ball of moss. Så da konstruerer vi en ordentlig pickaxe. Som jeg kommer til å bruke en stund, og skal oppgradere underveis. Bronze pickaxe, den kommer til å ha 714 durability. Bare at den får litt mer på grunn av en modifier fra den, tror jeg. Mining level, mining speed 8, mining level redstone, det er likt som en vanlig jern pickaxe. Det kan jeg leve med, og så setter vi den her. Og legger til bål og moss, og da blir en auto-repair. Nå skal jeg gjøre det samme med spade og sverd og øks, og da har jeg... da har jeg verktøyene mine klare for å fortsette spillet. Så takk for at dere har fulgt med på denne veldig uryddige og merkelige episoden, hvor i starten så skjedde ikke så veldig mye. Jeg bare løper rundt, men vi har i hvert fall fått utrettet noe. Jeg har Tinker's Table, jeg har Smeltery, og basen min skal nok ligge her, spesielt siden jeg oppdaget at Antonia bor der borte. Vi må jo være naboer. Så da ses vi ganske snart. Jeg kommer til å spille såpass mye det spillet her, at det kommer nok episoder litt oftere enn en gang i uka. Til å begynne med i hvert fall. Så, ha det bra!